Fall. Unnskyld meg, men hvem er du egentlig? Det er jo meg. Varg Veum. Ja. Det ser jeg. Men hva gjør du her på Colosseum Kino? Jeg hadde planer å se på Kong Curling, men nå har jeg et helvedes problem. Hva roter du opp i nå? Det er utsolgt. Kan du ikke gå og se en annen film, da? Jeg kunne jo sett Tintin i 3D. Koster 120 kroner. Det er for dyrt. Ja, det er litt stivt. Men du burde bare kjøpe de Tintin-bladene, vet du. De er ordentlig fine. Jeg har nesten alle sammen. Det sorte gull, soltempelet og Kong Ottokars scepter. Kong Ottokars scepter, ja? Det er professor Tornesolfin. Han er jævla smart, vet du. Han har doktorgrad i astronomi. Så er han tunghørt. Og det irriterer kapten Haddock noe jævlig. Men han sa han som får bikkja det tjente. Faen, hva heter den igjen? Terry. Terry, ja. Ja. Så sånn er det. Immer i fin, misser fin pels. Og så er det så lur. Ja, faen. Hva slags hunderase er det Terry er, da? Terry er en dags. Terry er for faen ikke noe dags. Jo, ikke er det dags. Det kan ikke være noe dags, det er en fukk. Eller hva er? Kan det være en dags? Det er så moro å høre at dere står og dumler ut. Det er ikke noe dags. Terje er en foksterjer. Hvordan vet du det? Fordi Ruth Flaksnes, niesa til Evin Nymark, hadde en sånn en. Og du vet hva de sier om bikkjer og eieren deres, at de ofte ligner. Det stemmer ikke, for foksterjeren, den er liten. Og Ruth Flaksnes, hun er svær. Det kan jeg være enig i, Amre. For Karin, hun kjøpte seg en ny bikkje etter bruddet med Jan Isaksen. Og den bikkja, hva finere enn hun? Vet du hva, det der sier du bare fordi du ikke hadde sjans på Karin Isaksen. Nei. Hun var jo langt over din liga. Hun var jo nier, og du er jo en tor. Jeg hadde hatt sjans. Du har aldri hatt sjans på Karin, vel? Jo, jeg er en syver. Nei, du er for faen ikke noe syver. Jo, jeg er en syver, det låter det kommer an på sveisen. Nei, det er ikke noe med sveisen i den gangen. Ja, men nok prat om sveiser og bisser og alle greiene her. Du skal rekke en kino som begynner om et minutt. Klokka går, tikk-takk, tikk-takk, hva gjør du? Faen, Amre, jeg har det. Jeg stikker til en halv liter av en jeger ned på The Broker. Kommer jeg tilbake til neste visning? Klokka ni? Det er ikke så dumt, det. Og du vet hvordan du kom på det? Nei. Det var fordi jeg sa at hun der i Isaksen var en nier, og da tenkte du at du kan se på kinoen klokka ni. Nei, for faen, det står jo på tavla her oppe, jo. Nei, det var fordi jeg sa nier, hvis ikke hadde du ikke sett det der. Nei, det var fordi det stod og står jo her. Nei, slutt å tulle av hvem jeg sa at si det var en nier, jo. Nei, jeg må si det til at du kåste opp på tavla. Nei, men det var ikke det. Jo, det var det. Du er nier.